det er for mange år siden. Ja, det var den du hadde nå. Nei. Det siste var Tøyden Rinnur. Riktig. Tøyden? Tøyden. Tøyden Rinnur. Av og til stilner havet såpass at en i liten båt kan nærme seg de imponerende fjellveggene som stuper 600-700 meter rett ned i havet. Og så bank vi båtene i den her linen. Så la båten stille, ellers vil det strømme ta båten, ikke sant? Og så når landvinen skulle fly ut til havet, så kunne det skje til at de kom i så lav høyde man kunne.